jeg var veldig lei av å sitte på skolen og ha veldig mye fag. Du har praksis mange timer i uka og kan jobbe med det du synes er gøy, da. Jeg er veldig glad i å hjelpe mennesker. Det er det jeg har lyst til å gjøre resten av livet. Å hjelpe andre.